Ja, da er jeg endelig kommet hjem med bobilen jeg skal bruke på turen min i år. Hei, Pia. Dette må du være med inn og se på, vet du. Nå, skjønner du, nå er det ikke bybobil lenger. Nå er det litt større saker jeg skal ut med. Du, bli med. Gå med titte. Det er spennende. Fint. Ja. Ja. Dette er en Adria. Kom inn. Takk. Stig på. Tusen takk. Her vet du. Her sitter du fint. Her blir det kos å leve. Så dette er den nye leiligheten min. Min sittegruppe her og panoramavinduer og greier, vet du. Og over her, som du ser, senkeseng da, hvis det er med noen barnebarn. På tur. Her er kjøkkenet, vet du, Pia. Og her, vet du, er det jo mye større arbeidsplass enn det jeg er vant til når jeg skal lage mat. 3+, til og med. Så det blir stas. Og så soverommet, ja. Her, vet du, ikke sant? Dobbeltseng og greier. Det blir koselig. Det var jo kjempefin, da. Det er koselig når du kommer på besøk, vet du. Ja. Det er litt god plass, altså. Skaper er i fleng her, da. Ja, det er masse. Og så er jo da det geniale er jo at det er separat do her. Og så er det en dusj på den andre siden. Det er det, ja. Så det har... Ja, for jeg lurte fælt på hvor du hadde gjort av dusjen. Ja. Men den har du altså her på motsatt side. Ja, så har jeg allerede begynt å plassere ting i skuffer og sånn, vet du. Så jeg har jo på en måte allerede flyttet inn. Og så har jeg et stort kjøleskap. Mye større enn det jeg er vant til. Ja, her kan du få mat. Så plass til mye god mat. Så dette her blir stas. Så nå er jeg klar, vet du, for nye turer. Og det blir jo litt større bil å kjøre da, enn det jeg er vant til. Men det skal gå bra. Så jeg gleder meg. Så fra nå er dette mitt hjem, og kontoret mitt, og atelieret mitt. Ja, og den foreløpige planen er at det blir litt turer rundt i Vinter-Norge fram til påske, og så blir det britiske øyer i juni, og kanskje Østeuropa i september. Så følg gjerne med!